Velkommen til vår TV-sending. I den sendingen her så skal vi ta opp tema overtro og litt forskjellige aspekter ved det temaet. Vi skal sjekke om folk generelt overtroisk. Vi skal få vite litt om litt forskjellige rare overtroer rundt om i verden. Og vi skal sjekke om fire helt vanlige ungdommer klarer å spore opp noe overnaturlig. Vi har også fått inn en veldig spennende gjest. Ja. Fem på gata om myter og overtro i Norge. Vær så god. Hva vet du om overtro og myter i Norge? Jeg vet kanskje ikke sånn kjempemye, men jeg vet jo at, det er en del folk som tror på en del myter og, en del, ja, og er overtroiske. Og så er det jo disse barnefortellingene da, som kanskje som er relevante med troll og alle disse her eventyrlige vesene. Mm. Tror du på noe av det? Ja, jeg gjør jo for så vidt det da. Jeg tror jo at det er mer mellom himmel og jord enn det vi klarer å forklare, sånn rent vitenskapelig da. Mm. Har du noen historier, for eksempel noen hendelser du har opplevd? Det var en gang da jeg var liten, sånn 3 år-ish, der jeg, mamma, pappa og broren min gikk på sånn kloster. Og så bare sto jeg oppå der, og så peket han i en sånn ting, og så sa han bare sånn, «Åh, der ligger det mange døde mennesker vest da». Og så fant vi ut senere at det var det, sånn begravd under der, men det visste jo ikke jeg, men ja. Vet du om et spesifikt vesen, og hva vet du om det? Overtroisk vesen? Ja. Nei, kjenner jo til sånn som troll og om nøkken og det har man jo hørt om i både eventyr og i diverse utsagn og sånne ting, så de dukker jo stadigvæk opp. Mm. Ja, vi intervjuet da altså til sammen 5 gang, men mikrofonen funket ikke. Inkludert så intervjuet vi VG, men det blir jo som sagt bort. Så. Ja, det er skikkelig typisk. Ja. Ja. Vi har litt trua på at alle mennesker der ute er litt overtroisk, så vi dro ut for å spørre. Hallo, vi er nå i Trondheim, og vi skal ha 5 på gata om overtro. Hva er det skummeleste du har opplevd som du ikke kan forklare? Det var en gang når jeg var hjemme alene, så datt ned et bilde midt på stua. Så det skjønner jeg ikke helt hvordan det skjedde. Tror du på spøkelser? Nei, jeg tror ikke på det. Hva med stjernetegn? Tror du på det? Det tror jeg ikke på. Nei. Ja, nå er vi så heldige at vi har fått inn en gjest på besøk. Velkommen til masterstudent i religionsvitenskap, Einar Eivind Rindal. Velkommen. Takk, takk. Velkommen. Takk. Ja, du er jo student ved religionsvitenskap på NTNU. Kan du fortelle litt om hvorfor du har valgt akkurat det? Jeg valgte religionsvitenskap fordi at jeg synes at det er et veldig spennende tema. Se hvordan religion påvirker samfunnet vårt. Og det som da er litt sånn viktig å understreke her er at religionsvitenskap tar for seg religion i samfunnet og ser på hvordan religion fungerer i samfunnet. Og ikke da hvordan religion, om det er noe der oppe eller ikke, det er ikke det som er hovedgreia til oss på religionsvitenskap, men vi ser på hvordan det fungerer i det menneskelige samfunnet. Da. Og jeg synes det er veldig spennende. Vi snakker så mye om religion for tida, både i forbindelse med krig og fred og andre store tema, men også i, liksom, i hverdagslivet. Og vi snakker også om at religion har mindre plass i samfunnet nå enn det hadde før. Mm. Selv om det kanskje ikke nødvendigvis er helt sånn som vi antar at det er. Ja. Du skal jo på å skrive masteroppgaven. Kan du fortelle litt om hva det går på? Kan jeg i hvert fall gjøre et lite forsøk. Jeg skriver en oppgave om buddhisme og hvordan buddhismen på Sri Lanka, som er det lille landet som ligger på en øy rett nedenfor India, hvordan de på Sri Lanka på 1940- og 50-tallet tok inn og utarbeidet en ny politisk og religiøs
ideologi for å styre samfunnet. Så jeg skriver om den prosessen og ser hvordan buddhisme, som da ofte er betegnet som en, kall det en fredelig og ikke politisk religion, faktisk på Sri Lanka ble en veldig politisk religion. Ja. Nå har jeg et lite spørsmål til deg. Hvis jeg gir deg et speil foran deg, har du turt å knuste det da? Hadde mest sannsynlig pakket det inn i et litt fuktig håndkle, eller papirhåndkle i hvert fall, og så knuste det. Det er viktig å tenke på HMS-en når vi skal knuse glass, sånn at man ikke skader seg. Men jeg tror ikke det hadde skjedd noe, og så lenge det ikke var et veldig dyrt speil og jeg måtte betale for det, så hadde jeg ikke hatt problemer med å knuse det, nei. Da snurrer vi film. Leser du horoskopet ditt? Hvis det står i et blad jeg kjøper meg, så hender det at jeg leser det, men ikke sånn fast, nei. Tror du det er noe mer mellom himmel og jord? Du, det kan det være, men jeg har ikke noe forklaring på om det finnes. Hvis jeg hadde gitt deg et spill nå, hadde du turt å knuse det? Nei, jeg hadde vært redd for at det kunne skjedd noe, og så ville jeg ikke gjort det. Ja, det finnes veldig mange rare overtroer rundt i verden. Kanskje flere enn det man skulle trodd. Og vi bestemte oss for å lage en quiz om akkurat dette. Hvis vi svarte riktig, så skjedde ingenting. Men hvis vi svarte feil, så fikk vi et rått egg i hodet. Nå skal dere få lov til å se meg og vår innspillingsleder Jakob prøve å ikke få egg i hodet. Oda. I Usbekistan tror man det betyr lykke å spre asker rundt huset sitt i juletid. Sant eller usant? Juletid? I juletid. det her blir... Jeg tror det er sant, det. Fordi, ja. Take a egg. Take a egg. Sant, ja, ok. Vent da. Hvordan er mine? Dine er ikke sant. Er det de her? Dine er ikke dine. Ja, der. Svart er... Sånn, ja. Vær så snill, ikke skjønner meg til noe. Jeg gruer meg. Jeg kan gjøre det for deg. Nei! Det... Ok. 1, 2... Nei, Motar. Yes! Oi! Oi, sånn. Første spørsmålet. Last is Det er den. Jakob! Ja! I det gamle Egypt trodde man at dverga betydde lykke. Sant eller usant? Usant! Balenciaga! Tydeligvis så var det sant. Det er ikke gøy! Det er her. Okay. Ja. I Tuvalu tror man at tyva og bråkmakere ble gjenfødt som gjess. Som gjess? Sant eller usant? Gjess var jo veldig... Nei, jeg tror ikke det. Hvis dette er feil, så blir jeg sur. Du er sikker på at du tar riktig nå? Nei. Der. Det er piskalt! Okay. Kom igjen da, vei. Ja! Ok, så... Ja. Troa på at svarte katter bringer ulykke stammer fra Sør-Sudan. Sant eller usant? Usant. Rett, Sør-Sudan eksisterte ikke før for sånn 8 år siden. Hæ? Bom. Ok, så jeg sparer på de varebokdagene, og du bare... Ja, okay. Oda, i Tyrkia tygger man ikke tyggegummi om natta, fordi at de tror at da tygger du på råtnende menneskekjøtt. Sant eller usant? Er Tyrkia så... Det er jo opp til deg å bestemme. Åh, det her er jo bare... Nei, jeg tror det er usant, det. Vent da, det her var... 1, 2... It's a lie! Okay. This is not the truth! Ja, det her, jeg har ikke god følelse på det. Unge, det gikk en grunn til å få deg. Altså, ærlig talt, såpass så går det bare feil. Sånn, vi taper uansett på deg.
Neste spørsmål. Jakob. Alt. I Madorra tror man at et kvinnes spøkelse vil hjemsøke mannen sin i 9 år hvis han ikke ga hun nok seksuell nytelse. Sant. Det er sånn virkeligheten er også. Hei! Sant. Du tok feil egg. Jo, jeg? Oh, wow. Hvordan det her blir da? Du må ta det andre også, du skal få det rå egget ditt. Hvordan er det? Det vil være nummer 3 som er svart. Ok. Vel, da vet jeg at spørsmålet er vår. Sorry, Madorra eksisterer ikke. Jeg tenkte sånn, kanskje land heter Madorra? Jeg tenkte sånn, hvem vet? Det er derimot vaginalmask. Oda, i Burma tror man det betyr lykke å kaste salt inn i åpne flammer, ettersom det gleder guden Tora Maung. Salt inn i åpne... Hvilket land, sa du? Burma. Burma. Sant eller usant? Usant. Gjør det noe å kaste salt? Vent da, det er nummer 4, sant? Det er nummer 4, ja. Au! Arre! Kom igjen, du klarer det. Nei, var det? Åja. Herre. Au! Det var kokt, jeg beklager. Det var rett. Hva visste med det? Pain to gain. Så kan, hvorfor gjør du det her ute i Norge? Ja. Syria bannlyst jojoa i 1933 fordi at de trodde det forårsaket tørke. Sant eller usant? Jeg tror faktisk det er sånn. Det er nummer 4. Nummer 4. Det er sikkert feil, men... Ja, det er sant. Syria! Woo! Du har egget sånn nedover øret. Jeg har egget overalt, hva du mener. Det hører jeg. Ja. Hoda. I England i 19. århundre trodde noen at salat forårsaket sterilitet i menn. Hvor? I England, i 1900, trodde noen at salat forårsaket sterilitet i menn. Sant eller usant? Ok, ja, jeg tror det, fordi de, ja. Nå har jeg bare tatt sant, da. Så. Jeg gir opp livet. Skjønner jeg godt, takk for små. Jakob! Ja? I Belize tror man det å spise paprika inviterer dæmona inn i kroppen sin. Sant eller sant? Jeg tror det er sant, ass. Du vet, you know, the devil's tool. Jeg elsker det her. Nei, det var ikke sånn likevel. Det var ikke devil's tool. Siste spørsmål. I Rwanda spiser ikke kvinner geitekjøtt, ettersom de tror de vil få dem til å gro skjegg. Oh, det her er sant. Det var Jakob sitt. I guess. Da svarer du på det. Svarer du på det? Du kan bare ta den nå, jeg beklager. Ok, så spørsmålet var, kan du... Gror kvinner skjegg i Rwanda hvis de spiser geit? Altså, tror de det? Det siste spørsmålet er pessimistisk akkurat nå, og det har jeg all grunn til å være. Jeg føler bare at det her kjente det går dårlig. Det gjør det. Jeg beklager. Plommen sprakk ikke engang. Jeg har bare lyst til å være gitt. Så Oda, ditt siste spørsmål. Jeg beklager, jeg er dum. I Sør-Korea tror man det er dødelig å sove med en takvifte om natta. Sant eller usant? Nei, jeg tror det er usant. Der tror jeg. Det var Harbo! Yay! Jeg er helt klisjatt og bløt! Ingen av oss vant. Nei.
det her er ingen vind på noen måte. Og da vet du det. Tydeligvis så gode man. Hvis man spiser seg her. Det er ikke dødelig å ha med takvitt i søkken. Nei. Og da har vi bevist det. Overtro. Og at, det er mye rare overtroer ja. I verden. Det finnes mye forskjellige overtroer, og hvis du har tenkt at vennene dine og du skal ha det artig, ikke ta egg. Ikke bruke egg. Ikke gjør det. Og hvert fall ikke ute i november. Takk for meg. Takk. Ja, dette ble jo filmet i november, sent i november, ja. På liksom ettermiddagen, og det var minusgrader, og det var så kaldt. Og jeg blir liksom surere og surere i løpet av videoen, fordi jeg blir bare kaldere og kaldere. Men vi måtte jo ha med Jakob, innspillingslederen vår, på det her. Mm. For du var ikke med. Nei, jeg ville da helst slippe inn å få egg i hodet, så jeg sa jeg var allergisk mot egg. Men er du allergisk mot egg? Nei. Nei, du slapp billig unna. Ja. Ja. Men vi har fortsatt gjesten vår her, Eivind Rindahl. Sendingen vår handler jo om overtro. Har du lyst til å liksom fortelle litt hva overtro er? Overtro er jo et gammelt begrep. Vi må jo si at du har tro, men så er det det alt som ikke passer inn i en bestemt tro. Det må da bli overtro. Og hvis vi tenker litt sånn tilbake, så har jo det skiftet litt hvilken religioner vi har hatt i Norge. Blant annet så gikk vi jo fra norrøn religion til å ha kristendom. Og da ble jo veldig mye av det som hadde tilhørt norrøn religionen, det ble jo mer videre inn i den nye, i det nye samfunnet. Men det aksepterte jo etter hvert kirka ikke. Så derfor så fikk du sånn, ja, troll og jotner og alver og spøkelser som ble med videre, og dermed ble en del av overtroen eller folkloren. Så har du da videre utover i historien flere episoder hvor vi ser at forskjellene mellom hva som er akseptert tro og hva som ikke er akseptert tro kommer til syne. Fra 1800-tallet, 1700-1800-tallet, så begynner det å komme en ny idé om at vitenskapen er det vi forklarer verden med. Og da får du jo da ateismen, som ikke tror på en gud, eller noe overnaturlig i det hele tatt. Og da blir jo også all religion etter hvert kategorisert som overtro, og da kan man jo si at overtro er et litt sånn polemikkbegrep. Det som er interessant i dag, da, jeg bare fortsetter litt, det er jo det å se at det at folk tror på ting som ikke er helt mainstream å tro på, det er ganske vanlig. Men vi har forskjellige typer tro og overtro. En del spøkelser og liksom sånn ikke gående stige, ikke knus speil. Men det som vi også har er for eksempel å ikke tro at vaksiner virker. Det å tro at 11. september var en inside job. Det å tro at Elvis eller Hitler eller noen andre ikke er døde. Eventuelt det at Paul McCartney er død. Vi kan si at dette konspirasjonsteorilandskapet er moderne folklore, og en videreføring egentlig av dette her større sånn kallet spill mellom hva som er akseptert og innenfor å tro på, og det som ikke er akseptert og innenfor å tro på. Mm. Så det er litt av det spennende, og vi ser at dette varierer jo da fra kultur til kultur, selv om konseptene ofte er veldig mye av det samme. Mm. Det er veldig spennende. Men da har jeg et spørsmål til deg. Tror du på noen spøkelser eller noe? Nei, som jeg kanskje har antydet med dette med speil, jeg er ikke så veldig overtroisk av meg. Prøver stort sett å forstå verden gjennom vitenskap. Og i hvert fall når jeg arbeider faglig, så tenker jeg at det er det viktige, liksom å prøve å ha en litt sånn avstand til materien og det rasjonelle. Og så, jeg tenker at det er veldig viktig at man har en sunn skeptisk sans. Og samtidig også tenker man, hvis noe er for eventyrlig til å være sant, så er det mest sannsynlig at det ikke er sant. Og så er det jo at vi mennesker, vi liker å skremme hverandre. Vi liker å kjenne på denne følelsen av det som er litt uforklarlig, det som er litt mystisk, det som er pirrende, eller at vi ser noe som ingen andre ser. Og det er en del av kulturen vår. Og hvis vi ser i populærkulturen, så er det veldig viktig. Og jeg må jo si at jeg leser med stor glede for eksempel fantasy og sci-fi-bøker. Jeg synes det er veldig spennende, da. Så jeg finner mye glede i kalde konseptene som også er en del av overtro. Da. Jeg tror at man også med overtro kan forstå mye av det samfunnet vi også er en del av. Mm. Har du sett noe på Åndenes makt, eller? Jeg har ikke sett så mye på Åndenes makt. Jeg synes det er litt kjedelig TV. Jeg foretrekker faktisk mye mer å se på naturdokumentarer og dokumentarer om folk som er liksom overtroiske, men jeg
vet om mange som ser på det, og det er som synes det er god underholdning. Så er det også noen som også tror på det, og også noen som tjener ganske gode penger på at folk tror på det. Ja, fordi Åndenes makt har jo med tida blitt et veldig populært TV-program, og seriene elsker å få et innblikk i overnaturlige hendelser og ting som man ikke helt kan forklare. Så vi lurte på om fire helt vanlige ungdommer klarer å spore opp noe lignende. Ok, så vi er på tidenes mest sketchy plass. På Lade-ish i Trondheim, og nå er forventelig poenget at vi skal ha gjemsel her. Det er en forlatt lagerbygning. Jeg aner ikke hva som har skjedd innpå der. Jeg bare vet at det er ekstremt sketchy innpå der. Og jeg... Hvis jeg blir kidnappet, og dere ser den filmen her, så vet dere i hvert fall hvor vi ble tatt. Sant? Ja. Ok. Skal jeg telle? Nå har de allerede hatt sånn tid på å gjemme seg. Ok. En, to! Skal du gå og gjemme deg opp, eller skal du gjemme deg her, tenkte du? Jeg tenkte meg. Ja, koselig. Da gjemmer vi oss opp, da. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Og nå skal vi på. Har du på sånn veldig svagt lys, og så gjemmer vi oss oppe her. Dere ser jo at dette er sketchy. Hvordan vei går den? Det er ikke dørhåndtak engang. Den knirker. Ok. Ok, det er noen oppå der, men jeg vil ikke opp trappa. Jeg vil ikke inn der. Det er sånn glasskår overalt. Jeg vil jo ikke inn her. Hvis det bare kommer noen, eller er noen her, som ikke er våre folk. Nei, vi går ikke inn der enda. Jeg vil prøve å finne dem uten å... Men det er jo ikke så mange plasser å gjemme seg da, det er jo ganske så åpent her. Ok. Hvor kommer lyden fra? Ha! Hva hadde dere forventet? Jeg tenkte ikke også. Det som er artig da, det er at... Jon, det er forberedt på det her. Å nei. Å herregud, jeg så ikke det der hullet. Det er ikke det der, det er helt sikkert. Nei, takk. Jeg har vært liksom nede. Men ikke inn i sprøyterommet. Har du lett overalt? Hvor er det du ikke har lett? Sprøyterommet. Da må du... Nei, faen. han gikk ikke opp, dessverre. Men... Å, herregud. Oda går først før alt sammen går til. Å, herregud. Det er lett å leke hjemme sammen med små... Det er noe som går ut med hunden til det. Jeg lurer på hva folk utenfor her tror og tenker. Jon, vær snill med meg. Den døra her er jo skummel.
Herregud. Har du et siste request før du går inn? Prøv å finne meg hvis jeg dør. Jeg har ikke lyst til å dø i dag. Jeg visste at det kom til å være der, men... Det er humor. Kan vi gå? Ikke gjør det her. Det er skummelt. Ja. Vi vet jo ikke hva... Altså, det kan jo plutselig komme noen narkomaner hit, og da vil jeg gå før det kommer. Ja, men Lena sa ordrett. Det er greit nok med spøkelser, for de tror jeg ikke på, men jeg tror på narkomane. Ja. Ja. Men, altså, se på det her. Dette er jo creepy. Se på det her! At det var tennvaske, så tok Poppy og prøvde å brenne det. For jeg tenkte, ei, det hadde vært dritkult at hun da kom inn og så brenne det her, liksom, med det her bildet. Ja. Det var innslaget til noe sånn satanisk hit. Ja, det er sant. Jeg bare lurer på hvorfor det tenkte det. Det var sånn så fint skilt. I tilfelle noen skulle brenne det der, da. Ja, det var kanskje ikke noe direkte overnaturlig der, men det var skummelt nok, hvertfall. Ja. Ja. Du var jo ikke med på det her, eller da? Nei. Nei. Men det kan jo også være at vi bare lette på feil sted. Ja, det var da alt vi hadde for i dag, og takk til Eivind Rindal for at du fikk det å komme. Takk for at dere så på denne sendingen, og håper vi får se dere igjen.